Jeg heter Kristoffer, og jeg jobber som klubbleder på Elvetun Kulturhus. Og i dag så tenkte jeg skulle gi dere noen tips til hvordan dere kan ta bedre bilder med mobil. Mitt første tips, det er å pusse linsen. Da kan du enten bruke en brilleklut eller en fille, eller enten av t-skjorten eller genseren din. Dette er jo da for å unngå at det skal bli litt sånn flekkete og gjerne litt uskarpt når du tar bilder. Tips nummer to, det er å passe på at bildet er beint. Det vil si at horisontlinjen i bildet er rett. Og av og til så kan man ikke se denne horisontlinjen, sånn som for eksempel her. Og da passer jeg på at trærne og sånt står beint sånn som de skal. Og så før jeg tar bildet, så trykker jeg på skjermen der jeg ønsker at det skal være fokus, og der kameraet skal justere lyset etter. Og av og til så finner du det med en gang. Når du ser at det er riktig, og at du føler at det er riktig, da tar du bildet. Tips nummer tre, det er å utforske ulike perspektiver. Det kan enten være froskeperspektiv, som er lavt nede langs bakken, normalperspektiv, som er i din høyde, og så kanskje fugleperspektiv, som er litt høyere oppe. Tips nummer fire, det er å prøve å ta bildet så tett som mulig av noe du har lyst til å ta bildet av. Og det du kan gjøre da, gå på samme nivå som det du tar bildet av. For da vil du kanskje få et annet perspektiv som du vanligvis ikke ser. Tips nummer fem, det er å ta bilder av ting mot solen. Det vil si at hvis solen skinner mot meg her, så kan jeg ta bildet denne veien. Det som vil skje da er at skyggene vil rette seg mot kameraet, og du vil få mye mer dybde i bildet. Det var de tipsene jeg hadde i dag. Så håper jeg du har lært noe, og kanskje får bruk for disse tipsene fremover.